Harald og dronning Sonja foretok i dag den offisielle åpningen av tusenårsjubileet for kirken i Norge. Det skjedde på Moster i Hordaland, der regn snarere er regelen enn unntaket. Men i dag viste værgudene seg fra sin aller beste side da feiringen begynte. Ja! Harald fikk en helt annen velkomst enn det hans forgjenger Olav Tryggvason fikk da han kom til Moster for 1000 år siden. Og medan kongen ble hyllet, satt 2000 mennesker i et fullsatt Moster amfi og ventet på den offisielle åpningen av 1000-årsjubileet. Og i sin åpningstale understreket kongen den viktige rollen kyrkja spiller i den tida vi lever i. Selv med indre konflikter er det kirkens oppgave å formidle Bibelens tidløse budskap i denne omskiftelige tid, hvor så mange mennesker er på leting etter holdepunkter og ankerfeste i tilværelsen. Men slett ikke alle var enige i at 1000 år med kristendom var noe å feire. Med oppropet 1000 år er mer enn nok, markerte hedningesamfunnet sitt synspunkt under feiringen. I skyggen av åpningen av 1000-årsjubileet ønsket også abortmotstanderne Børre Knudsen og Ludvig Nessa å markere seg. Tidlig i morges forskanset de seg i tårnet til Moster gamle kirke. Abortmotstanderne sendte ut løpesedler for å si at de ville slå ett klokkeslag for hver abort som har skjedd siden forrige pinse. Ett slag for hvert barn som er drept fra pinse til pinse. La barna leve! Jeg synes det er veldig pinlig, og vi blir veldig opprørt. Vi har liksom bare lyst til å klatre opp og rive ut, altså for å si det beint ut. Jeg har vært her hele året, og jeg har ansvar for denne kirken og tar vare på den. Jeg synes du skal være snill og komme ned. Politiet kom til stedet, men ønsket ikke å bryte inn. Etter 4 timer i tårnet og 15 000 klokkeslag kom Nessa og Knudsen ut av tårnet. Og etter en lang og heftig debatt på kirketrappen ble de to abortprestene anholdt av politiet. Til slutt